God morgen. Jeg er på vei på jobb. Jeg venter på bestefar, og så skal han være så snill at han kjører meg på jobb i dag. Og så er det jobb til 16. Og så skal vi til mamma i kveld. I kveld så skal vi prøve alt vi kan å få rekt og filme den første Q&A-en med mamma. Har du hørt på måkene bråker da? Uff, for meg. Ja, det er et eller annet som driver og slår i hvert fall. Ja, det er innunder julkassa, men det er sånne fora og inni der, så... Så er det et eller annet som er løst? Så er det løst. Men nå må jeg gå ut, for nå har sikkert bestefar kommet. Da har vi spist middag hos mamma. Det ser ut som jeg står med mikrofon. Ja, hallo, hva synes du om middagen? Middagen var god. Det er sånn opplaget, sånn batteri. Makaroni-gryte. Ja, det blir... Nei, makaroni-form. Ja, videoen på lørdagen. Åja, dere har filmet det, ja. Ja. Ja, du måtte jo være stille, jo. Ja, det måtte jeg. Jeg som har så lyst til å prate. Ja, men det gikk ikke. Så nå tar vi en liten kveldstur. Guro og det går foran her, sånn at ikke noen skal snike seg med i kamera. Jeg har på meg den nye strikkajakken min som jeg kjøpte meg på Lindex her om dagen, for det var litt kjølig. Jeg har bare på meg en genser, så jeg kryper snart inn i jakka, Tobia. Det var litt flaks at jeg tok den med meg, for det hadde jeg egentlig ikke tenkt til. Så, men... Det var lurt. I'm thinking ahead. Yep. Så, og det her er størrelse M. De var jo lagd litt svære da, men allikevel. Den var skikkelig deilig, det at den går litt ned. Ja, for jeg prøvde liksom L først, men den var jo alt for svær. Ja. Så pluss at jeg, igjen, thinking ahead. Fordi at jeg tenkte liksom, hvis jeg liksom skal opereres, si februar da. Så er det jo ikke liksom... Jeg tror det blir før, jeg vet det. Ja, men nå... Jeg er jo optimist. Du er liksom optimisten av oss. Ja. Men... Ja, men uansett så er vi i gang snart, og det er viktig. Ja. Det er viktig. Det er jo bare... Ja. Litt over en uke igjen, og så begynner jeg på kurset. Ja, det er fantastisk. Så, gleder meg til å følge deg. Ja, jeg tror det skal bli veldig, sånn, veldig spennende det at jeg faktisk holder på med, at det at jeg får filmet, liksom, ikke nødvendigvis på, jeg får jo ikke filmet møtene, men jeg får jo filmet når jeg snakker om det. Jeg kommer jo til å dokumentere hele greia. Ja. Så jeg kommer jo til å ha det å se tilbake på. Ja, og det tror jeg kommer til å bli veldig fint. Ja. Jeg blir litt høyere enn deg, for jeg går sånn oppå sånne... Plutselig så vokste mamma noen centimeter. Ja, jeg ble sånn smate. Så jeg tror... Oi, oi, oi! Så går vi inn i de dype skoger. Da kan vi... Det er fint her. Se om vi får filme litt mer etterpå. Ja, vi kommer ned til vannet. Ja. Vi går ned på stranda, så vi kan filme der. Da kan vi filme litt. Ja. Vi er på stranda, hører dere vårt. For det er ikke sikkert det du gjør. Men vi har gått tur, som dere så. Og nå har vi kommet fram ved stranda. Yeah. Du kledde den genseren forresten. Åja, jeg og det fant ut at vi ikke... Det er ikke... Jaha, babyrosa er jo ikke en helt fin greie. Babyrosa, dårlig. Hører dere oss i det hele tatt? Hva skjer hvis vi snur oss den veien? Da ble det enda verre, for nå er jo mikrofonen mot havet. Ja. Sånn da. Jeg er forsiktig da. Ja, ja. Mamma, pass på! Everybody dance now! Du, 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 du! Nå står vi i skaven, og vi har bare lyst til å ønske Martha og Ingrid god hyttetur. Og så skal vi hilse til Kristin. Vi skal også hilse til Jeanette, og så skal vi synge bursdagssangen for Emilie, som har bursdag 5. august. Så da bare synger vi da. Ja. Ok. Hvilken sang? Hurra for deg. Ja, det var det da, ja. Ok. 1, 2, 3. Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Oi! Alle kring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Bokken ikke nøye, snu oss omkring, danse for deg med hopp og svett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Woohoo! Gratulerer med dagen! Jo! Kan vi vlogge litt igjen? Ja. Jeg lovte Markus det at jeg skulle si natta din. Oi. Så da sier jeg natta til Markus nå. Jeg jo. Så godt, Markus! Så tusen takk for alle snappene, for det synes jeg er veldig, veldig gøy. Jeg synes det er veldig gøy å høre fra dere, og det synes vi begge to. Mm-hmm. Og det, nå i dag har vi jo filmet Q&A med mamma. Vi har 25 minutter med footage, så det blir å prøve å kutte den ned litt. Kan hende vi kanskje deler den i to.
Vi får se. Kanskje det går an. Vi får se hvor mye... Noe av spørsmålene er jo litt sånn at det er vanskelig å kutte ned på, kanskje? Ja, så jeg får se hva vi får til i redigeringen. Hvis ikke, så bare deler vi inn i to, og så får dere to deler. Og så skal jeg jo ha da denne heart-to-heart-samtalen med mamma, som vi skal filme litt senere. Ikke i dag da, men en annen gang heter det kanskje. Da skal vi sitte med dyner og puter og kose oss. Og... Yes, for det er en sånn ny serie jeg har lyst til å begynne med på kanalen vår. Det er en sånn heart-to-heart-serie der jeg sitter og prater da med forskjellige folk. Jeg skal begynne med mamma, og så har jeg tenkt til å høre med Grim om han og jeg kan filme igjen mens vi er i Bergen. Og så har jeg selvfølgelig lyst til å ha en med Helle. Jeg tror det kan bli en litt sånn morsom og litt annerledes serie. Ja, det er spennende ut, Pia. Så, ja da, ja da. Tenker alltid videoer, uansett. Ja, ja. Når vi går i byttingen hvis vi ser noe sånn, hvordan video kan dette bli? Ja, men tenker du at du skulle snakke med andre mennesker, og ikke bare kjente? Altså... Nei, altså, det blir jo, holdt jeg på å si, hva som, ja, hva man får muligheten til, da. Det hadde jo vært spennende å gjøre det med andre folk, selvfølgelig også. Begynne å tenke litt og forhøre deg litt, kanskje, om det hadde gått an å komme og snakke med dem om det, at, ja, om det altså hva folk driver med, da. Ja, altså, for det er jo, ja, for det er jo det jeg har lyst til, holdt jeg på å si. Sånn ja. Som med Grim, da, så har jeg jo veldig lyst til å snakke med noen, ja, hvordan han startet i stand-up, og ja. Liksom den delen der, da, så det blir jo på en måte å snakke med dem om et tema som de... Ja, som mamma sier, brenner for. Så det hadde jo vært veldig morsomt å snakke med andre folk som driver med forskjellige ting også. Så da, nå merker jeg at jeg blir litt anpusten av å gå og prate og gå samtidig, gitt. Ja, nå ser seg for oss, ikke vi tråkker i hjørmehøl. Yes, og jeg har sand i skoene igjen. Da, jeg sier nok natta en gang til når jeg kommer hjem, men dere kan jo si ha det til Guro og mamma. Ha det, han opp der var han. Ha det. Så... Ser du jo Guro igjen i morgen, selvfølgelig. Men, det gjør vi. Ikke noe mer i kveld. Og ikke mamma heller da, selvfølgelig. Nei. For jeg skal hjem til meg selv i natt. Ja. Takk for i dag. Takk for i dag, sier takk. Ikke jeg igjen da. Nei. Guro og jeg er med i enda en video i dag. Vi er med i Kines Bokverdens nyeste video. Norway Twins prøver seg. Judge a book by its cover. Dette var faktisk en veldig morsom sånn challenge-ting som Kine da stelte i stand for vårs. Så jeg linker videoen i infoboksen under hvis dere har lyst til å se på videoen. Og Kine er jo en god venn av vårs, og dere har jo sett henne flere ganger i videoene våre. Så det var veldig, veldig morsomt å få lov til å være med i en av videoene hennes da. Så det er skikkelig rart å se meg selv sånn. Det er... Veldig rart å se meg selv i en video som ikke er min egen, holdt jeg på å si. Jeg har jo gjort det før med Helle sin video, liksom, men det er en merkelig greie. Jeg sitter og redigerer videoen til i morgen. Ja, Guro har vært litt sånn. Vi snakket med Grim og Thea om det i går, for at vi er så vant til å redigere videoene våre med PowerDirector på PC-en til Guro. Men det er jo en grunn til at vi kjøpte Mac-en, så vi må bli flinkere til å redigere videoene våre på Mac-en, og det er det jeg gjør et forsøk på nå, da. Så nå sitter jeg bare og redigerer videoen. Så det er månedens munchpack som kom i posten i dag. Så vi åpner da og viser dere hva vi får i den videoen her, og så kommer da at vi smaker på det vi får oppi til mandagen. Så jeg tror ikke det blir til at jeg kommer til å redigere Q&A-en med mamma i dag, for klokka har blitt 11 allerede. Og siden den ikke skal utført i uka, så kan den jeg kan gjøre det på lørdagskvelden, for jeg skal være alene da også, for da skal Guro sove hos det. Da sier jeg natta, folkens. Tusen takk for i dag. Nå er jeg nettopp ferdig med å redigere videoen som skal ut i morgen, så nå må jeg redigere vloggen, og så kan jeg gå og legge meg. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk for at dere ble med på gåtur. Og så ses vi i morgen. Natta.